Hei på og velkommen til en ny video av Spiller med meg, Vanlige Saker. I dag har jeg her Mertens Mold Factory av Crayola. Og det er en maskin med hvilken man kan gjøre av vakskrydder eller rester som man har av sine vakskrydder. Nye kreasjoner, til eksempel ringer, eller nye vakskrydder i ulike färger, altså flere färger. Og jeg tycker det her er så spennende at jeg pakker opp forpakningen direkte. Jeg kan ikke forestille meg det hele enn, men jeg er jettevelåten redan nu. Jeg kjenner ikke til det her enn. Ja, vi skal teste det hele så klart også fremover. Her ser man ulike ringer redan. Og her en vakskrita. Og her ser man jo litt ulike saker. Her en ringform og en vakskritsform. Her noen holder altså en ram for formen. 24 vakskriter som følger med even. Selve maskinen ser man her. Og gjør dine egne flerfarede krito og leksaker. Og her på den siden, altså man har i kritbitene, og sen smelter de her, og sen heller man dem i formen, den er helt enkelt. Jeg er riktig beloten, virkelig. Følger meg 8 år, lemper seg den her saken av Crayola, som jeg redan sa. Jeg åpner opp forpakning. Så, altså jeg har taget fram allting ur kartongen. Den kan altså gå til siden. Nu skal vi titta lite, det her er 6 røde vakskryter. Og vanligvis er det jo pappe rundt om, men det sparer man på her, eftersom man enda skulle behöva plocka bort det. Ja, 6 stycken altså. 6 kröna. En fin mörk grön. Blå och gula. Och vad har vi här då? Det här är nog mallarna, eller? Det är väl förpackat. Ja, här har vi alltså trådet, eller sänkan, metall, där man smälter kritorna i. Det här är formen för pennorna. 3 pennor kan man göra, alltså, eller vaxkritor kan man göra. Samtidigt 3 stycken alltså. Och här, det är ramen. Open here står det. Jag vrider det åt sidan och så öppnas. Ja. Och här kan man alltså göra ringar, 2 stycken. En ring, den är lite halvrund här. Och den här fyrkantiga uppe. Om man då sätter ihop dem så blir det här en ring. Ja, här uppe då, det som sitter ovanpå ringen. Och formen kan man ta ut. Så kan man sätta in den andra, till exempel för vaxkrytorna. Nå skal vi titte litt nærmere på maskinen. Her har vi sladden, altså. Og det her er en stikkpropp. Jeg behøver en adapter først, for den her kan jeg ikke anvende i våre uttag. Så, her ser man redan noen piler. Og antagelig så rinner vakset ned her. Ja, det her passer inn her. Her oppe sitter vel særlig en metallsenke. Så. Og sen. Kanskje noen knapp her. Ja, men precis.
Og da kan man lufte opp det hele og helle over. Og her kan man sikkert glemme på. Oh, det er som en timer det her. Og her på og av knappen. Ja, altså det her er veldig interessant. Og tyvärr kan jeg virkelig ikke teste den her. Jeg er så nyfiken på det hele. Jeg måtte først kjøpe en adapter. Men jeg er riktig nyfiken på å teste det her. Og kanskje vil dere den skrive i kommentaren om ni kjenner til en sånn maskin faktisk. Hva jeg skal gjøre først av alt. En ring eller vaxkritor. Hvilke färger jeg skal anvende. Rød, grøn, blå og gul finns det. Det kan ni jättegärna skrive redan. Än så länge. Og annars, ja, hva tykker ni om maskinen? Ja, jeg blir glad av en tumme opp, så klart. Titta inn i våre andre videos. Prenumerera på vår kanal. Og så får vi ses neste gang igjen. Hej då!